Hun smiler nå, men for den tidligere fristilkjøreren Kari Traa har ikke året bare vært en dans på roser. Nylig mistet hun faren sin, noe hun snakket ut om i bladet KK. Jo, jeg har det bra, men det er jo, jeg har jo et sakken enda, og nå er mange gode binder, så jeg tar med meg videre. Og jeg var heldig for jeg har faren min så lenge som jeg fikk da. Ja. Denne uken lanserte hun sin nye kolleksjon med sommerull, og Kari går selv gjerne i ulltøy om sommeren. Ja, men sånn som det norske forholdet er, så er jo da, jeg bruker ull om sommeren også. Da kan det kalle dager på en norsk sommer. Men så er det sånn, ullen har så utrolig mange funksjoner, og når du får en sånn supertunn merinoøl, så er den ventilerende, og den holder det varm og holder det kald når det behøves da. Den tidligere OL-vinneren synes det er bra at flere og flere kommer seg opp av sofaen og ut på trening. Nei, en ting. Vi er jo egentlig grunn og bunn for å slappe sånn på det jevne da. Vi sitter for mye i ro. Men nå de siste årene er jo damer og jenter blitt utrolig flinke å trene, sette av tid til trening. Mye for å holde seg i form, mye for å sikkert se bra ut også. Men jeg tror det er blitt en sånn trend nå å være fysisk sterk. Og den håper jeg bare kan holde seg oppe og røyke tallet går ned. Og det blir bra helse til slutt, vet du, skal du se. Hva gjør du for å holde deg i så god form? Nei, jeg er jo litt lat av meg, vet du. Jeg er sånn her, jeg prøver så godt jeg kan. Ta meg litt ut og jogge og trene litt vekt og sånt. Men jeg er sånn at hvis jeg ikke har noe jeg skal konkurrere, hvis jeg ikke skal ha en konkurranse jeg skal stille opp for, så vet jeg veldig. Jeg finner ikke motivasjon til å trene sånn som jeg gjorde før da. Men jeg er jo i god nok form for å være sånn forholdsvis fersk tobarnsmor, tror jeg. Det til tross, selv om hun flere ganger tidligere har stilt opp som modell, sier hun at det er et tilbakelagt kapittel. Ja, da tror jeg. Vet du, jeg hører på stemmen mye av det. Jeg får ut at det. Men det er litt sånn, jeg har ikke så lyst mer, og så har jeg sagt ifra at vi må ha andre modeller. Så synes jeg det jenter vi finner kan representere merket på en sånn måte som jeg kan stå inne for. Da. Så prøv å finne sport i jente, naturlige jenter. Og nei, her siger alt på feil plass, skal jeg si. Så jeg er ikke beste modellobjektet mer.